Det blåser og det snør. Det er heftig. Nå prøver jeg å stoppe på der. Opp mot. Det er en våt og smårufsete augusthelg dette her. Men nå er det 2 måneder siden jeg var over 2000 meter sist. Og da blir man jo litt smådesp på å gi det et forsøk. Så værmeldingen den er litt så som så. Det er meldt mye vær og vind. Og så er det meldt snø på toppene. Men det er ikke akkurat noen tekniske topper jeg har sett meg ut. Det er da Hinnotefjellet og Søre Helsegutinden. Oi, sterke. Nå kommer jeg til å bli våt på føttene, ja. Så dette lille helgeeventyret det startet med å ta båten fra Gjendesheim og inn til Gjendebu. Nå har jeg gått om lag 4 kilometer oppover Storedalen, for nattens camp den blir ved Storedalsbue. Og da har vi et godt utgangspunkt for morgendagens tur opp til Søre Helsegutinden og Hinnotefjellet altså. Da går vi opp forbi Semmelbreakjønnet og så opp til skaret mellom de 2 nevnte toppene. Jeg da går opp til, etter jeg starter med Hinnotefjellet, og så Søre Helsegutinden, ettersom det er den lengste avstikkeren. Nå er det bare 1 kilometer igjen cirka til camp. Det blir deilig å få slått opp teltet, spist noe varmt, drukket noe varmt, og få lagt seg i soveposen. «1000 kilokalorier. Det er ikke verst. Men den smaker litt som... Det er litt som å tygge tysk kumelk der. Mer enn tilsvarende fra Real i hvert fall. Men det smaker landlig da i hvert fall. Jeg synes det begynner å lysne. Ok, nå er det på tide å komme seg til foten her, komme seg til å ta en titt.
Så vi er ferdig med første etappe, det vil si første motbakken opp til dette kvelvet som vi nå befinner oss i. Vi ser dagens turmål foran oss. Det er faktisk sikt til begge toppene. Ingen tvil om at det er litt småsleit på steinene oppover her nå. Måtte forsere litt ur i stad, og jeg frykter at det er som kan ta ganske lang tid. Hvis det er mye urforsering. Det er skiftende vær, og jeg er på en skikkelig svartlasrute. Jeg kan ikke se noe tegn til den nedlagte ruta lenger. Jeg føler meg vanvittig alene oppe her, altså. Svartlasrute, det er ikke tegn til folk. Ustødige steiner, som man kunne se. Det er lett snødrev. Jeg føler det her er litt karakterbyggende. Fytti for noen løse steiner, altså. Jeg tror man har godt av det her, da. Kjenner litt på livet av og til. Da er vi omsider i skaret mellom Søre Elstugge og Hinnåttifjellet. Du kan altså se skaret der nede. Men det er glatt, ass, med nysnøen her, og det er enda verre på vei ned. Ok, det var Hinnåttifjellet 2114. Så får vi se da om vi rekker Søre Elstugge til også, som var på 2189. Uff faen meg, dit er det både ganske mye lenger og flere ødemeter. Så her da, tåka bare flyr forbi her. Det er stille da. Det blåser og det snør. Det er heftig. Nå prøver vi å stoppe på der, opp mot Søre Elstugge-tinn. Ok, da er herved Søre Elstugge-tinn besteget i skikkelig ruskevær. Fytti rakkeren for noen vindkast som var her nede, ass. Det kunne faktisk vært farlig da jeg gikk litt nærmest stup her nede. Så er det noe å være obs på, for da kom det plutselig et vindkast. Så kommer det litt overraskende, selv om det ikke burde vært det. Og nå begynner jeg å få litt dårlig tid til å rekke båten fra Endebu til Gjendesheim. Så det er bare å komme seg nedover med en eneste gang. Nok en gang så har jeg feilberegnet tiden til den der Gjendebåten. Jeg gjorde det i går og måtte stresse noe helt vilt. Det er nesten 2,5 timer på meg til å rekke den. Og jeg er godt inne i den der kvelven her ennå. Så nå blir det lite filming fremover. Nå blir det full fokus på å komme seg hjem i tide. Ok. Jeg rakte med 17 minutters margin.